tipsa om at Anette er en fantastisk både fagperson og formidler. Og etter å bare ha hatt en kort samtale på telefon, så skjønte vi at ja, det er hun. Så for oss så var det bare en gavepakke å få lov til å komme hit. Og når hun i tillegg da kan klare å sette noe så kompleks som skatteparadiser sammen med ulikhet på en måte som er mulig å forstå, så var det bare å kjøre på.